Dette er Jakt- og fiskepodden, en podcast fra Statskog. Endelig er det fredag, og det betyr at det er en ny episode I Jakt- og fiskepodden. Det er jo en podcast om selve livet, men den blir ikke bedre enn de matrosene som skipperen har valgt å ta med I besetningen. Og det her skipet stiller med besetning av ypperste klasse. Vi har med oss multikunstneren som lever I og for Norges Jæger- og Fiskeforbund, selvaste Espen Farstad. Hei, hei! Hei, hei! Og det jo selvfølgelig ingen over deg, Espen, men det kun en på siden. Og da sikter jeg til doktoranden som har jaktfri en måned I året, selvaste doktor Jo Inge Bresjeberge. Hei, hei, kapten. Hva synes dere? Det var litt sånn kort og konsis, føler jeg. Innledning 1-10, hvor ligger jeg? 7. Ja, sju, tenker jeg. Sjuer, ja. Det ikke var streng noe ord, det. Ja, vi litt strenge. Ja, men vi stille okay, høye krav. Nei, men, måtte, men sju, ja, ok. Nei, men jeg må jo innrømme, som dere hører, at jeg ikke føler meg helt som skipper med en sånn besetning, men ord skaper handling, så jeg vil fortsette å kalle meg selv skipper. Og skipper på denne skuta, det Trond Gunnar Skillingstad. Jeg kommunikasjonssjef I Statskog. Og I dag så stiller Statskog Mannsterk. Vi har nemlig med oss en ekspertgjest som jobber I Statskog. Hjertelig velkommen til deg, Arnold Fossøg Berg. Hei, hei. Hvor du sett han akkurat nå? Akkurat nå så sett jeg I Fauske, der jeg har arbeidsplassen min. Ja, og du jobber da for I og for Statskog? Ja, jeg jobber som jakt- og fiskekonsulent for Statskog I region Salten. Og for dem som ikke helt lommekjent, hva den største byen I Salten? Ja, I Salten så det Bodø da, som den største byen. Og så har vi noen litt større tettsteder da, som Fauske og Rognan. Og, ja. Hvilken plass dere å bo da, hvis du en smule jakt- og fiskeinteressert? Ja, hvis du en smule jakt- og fiskeinteressert, så det en bra plass å bo. Altså. Vi har et godt utvalg på fiske, så det jo laks I to gode lakselver I Saltdalselva og Beiarelva. Og så har vi jo en haug med innlandsfiskevatten og små innlandsfiskeelver som fantastisk. Og så har vi jo et bredt og stort utvalg av småviltjakt, spesielt rype da. Og så har vi mye elg. Så har man noen av de interessene der, så havner man på rett plass her I hvert fall. Sjøfiske da? Ja, da, sjøfiske jo stort. Vi har Skjerstadfjorden, som en kjent fjord, spesielt for sjøret. Og det også bra med kveitefiske og sjøfiske langs Saltstraumen, som ikke veldig langt herifra. Da. Mm. Så sjøfiske også stort, ja. Mm. Saltstraumen, det en sånn voldsom tidevanns strøm, det? Ja, altså... Hvis ikke jeg tar helt feil, så det verdens sterkeste malstrøm. Mm, ja. Den er mektig å se på også, når det bruser der. Mm. Også det spesiell type fisk som trives I så sterk strøm? Noen som vet noe om det? De fisker jo mye kveite da, I saltstrømmen. Det jo noen solskinshistorier av de som har stått med små lett utstyr og fått kveiter på godt over 100 kilo. Og det bra det. Ja, det vil jeg si. All fisk liker seg et sånt sted, fordi at det bevegelse I vannet, og det strømmer næring frem og tilbake. Det jo sei, ikke minst, ikke sant? Og det torsker, og det steinbit, og det mye... Det rett og slett fiskerikt I et sånt område. Mm. Arnold nevnte på sjøret, og det jo... Mm. I all beskedenhet så det jo ganske bra sjørettfiske på kysten her da, Arnold. Ja da, det prøver å ikke si det for høyt, altså man må ha det for seg selv. Nei, jeg har ikke hørt det altså, ikke helt. Men det et fantastisk bra sjørettfiske langs kysten, det.
Men du, for å gjøre liksom, familieforholdene komplett her, du jobber jo nå I Statskog og har jobbet der I ja, et par år kanskje. Før det, hvor jobbet du da? For det så har jeg jobbet for Troms Skogselskap og Fylkesmannen I Troms med skog, blant annet. Og så har jeg vært en periode fylkessekretær for Norges Jæger- og Fiskeforbund I Troms. Riktig, det var din jeg var på jakt etter. Ja, og så har jeg jo suttet som leder I lokalforeningen I Jæger og Fisk da, I Målselv, der jeg fra. Så jeg har lang fartstid som jæger og fiskmann. Ja, hvor stor forskjell det? Bare litt nysgjerrig. Hvor stor forskjell det å gå fra en interesseorganisasjon til en tilbyder? Nei, altså, jeg såpass... Jeg ønsker jo å få til gode samarbeid med jæger og fisk, da. Så det jo... Det litt vanskelig å si, men det ikke store forskjeller. Men nå setter vi jo som en forvalter og grunneier I Statskog, og må kanskje være litt hardere på å si nei av og til, da, hvis det noen sånne vidløftige spørsmål. Men stort sett så løser vi det og sier ja, og det jo utfatt. Det artig å kunne være med og bidra I lag med jæger og fisk, på, spesielt sånn som opplæringsjakter på elg, som vi stor med her I Nordland, og også på Helgeland og her I Salten. Og det er jo et fantastisk samarbeid. Det så fruktbart at det er utrolig artig. Jeg vil hive meg på der, da, Trond Gunnar, og si at vi har jo et tradisjonelt godt samarbeid med Statskog, spesielt Nord-Norge. Ikke noe forkleinelse for dere nede på Østlandet, Jo Inge, men det klart at Statskog jo en veldig, veldig viktig aktør som stor grunneier I Nord-Norge, og det har jo vært et godt samarbeid med Jæger og Fisk. Og egentlig så det sånn at, skyte inn litt der da, fordi at norsk viltforvaltning og norsk fiskeforvaltning egentlig et sånn trepartssamarbeid, hvor vi har, ikke sant, myndighetene legger rammene og setter premissene for forvaltningen, og så det jo da selvfølgelig grunnerne som inne, der ligger jo jakt- og fiskeretten, og så det utøverne som da jegerne og fiskerne, ikke sant? Og dette samarbeidet her, det jo gjennomgående svært godt I Norge. Det vil si vi har en god viltforvaltning, også en god fiskeforvaltning mange steder, og det et resultat av dette trepartssamarbeidet, hvor man har litt sånn gjensidig respekt for hverandres roller og sånn, og ja, jeg tror det mange rundt I verden som kan misunne oss dette her, og vi som jeger- og fiskeorganisasjon for veldig opptatt av å spille på lag med grunneiersida og forvaltningen for en best mulig vilt- og fiskeforvaltning. Det var dagens programerklæring, men det kom naturlig I kjølvannet, Arne. Ja, ja. Ja. Men I hvert fall ferdig opp det, da. Så jeg har jo vært litt rundt hele verden I jakt og fiske, og det faktisk ganske unikt. Det ligner nå I Finland, ligner litt på det systemet, altså litt på det samarbeidet vi har. Men det ikke så bra I Sverige, for eksempel, eller kommer østover eller sørover I Europa, så det helt et annet klima enn det vi har her, altså. Så det er ganske unikt, faktisk. Nei, men da går vi videre fra å beskrive oss av vår egen fortreffelighet, så skal vi bevege oss sakte, men sikkert inn på hovedfokuset I dagens episode. Men jeg kan spørre deg litt åpent, Arnold, hvordan fiske setter du aldri høyest? Jeg jo vokst opp så å si I en lakseelv, sånn at det jo laksefiske jo det som ligger hjertet mitt nærmest da, men I den lakseelva så har vi jo en vanvittig bestand av harr, sånn at å fiske harr også en fantastisk aktivitet. Det kan ikke beskrives å stå med en lett enhands fluestang og få harr på kiloet på lett utstyr. Det kan sammenlignes med en stor laks også. Hør nå, Trond Gunnar, for dette her dette har jeg prøvd å si til disse gutta før, at altså, Norges beste lakselv egentlig, nei, harrelv, det altså Målselva. Og I den grad du da liksom kommer til og slipper til her på ulike områder, så det et helt fantastisk harrfiske I den elva der. Ja, det ubeskrivelig nesten. Men hva tenker du om, ja, du var så vidt inn på det, for at I dag hadde jeg tenkt jeg skulle utfordre deg på å gi lytterne noen helt konkrete gode råd om fluefiske etter laks. Ja.
Det noe du bedriver hvert år? Du mye på fluefiske etter laks? Ja, altså, det fluefiske etter laks som min store lidenskap I lag med elgejakta, da. Det det. Og så jeg bruker mye timer I elva, det gjør jeg. Så jeg kan gi relativt tjukt med råd for dem som ønsker å starte der, altså. Det mye man kan gjøre, men det er jo man må starte en plass. Nei, men ok. Jeg skal ta bare et bittelite utgangspunkt. Jeg har jo fått fortalt at laksen ikke interessert I mat når den går opp gjennom elva, så den tar bare noe hvis den blir irritert. Samtidig så brukes det jo store krefter på å imitere bytte. Hva tenker du rundt det å irritere eller å imitere, eller gjør man begge delen samtidig? Man et byttedyr og prøver å irritere laksen mest mulig. Et langt spørsmål. Ja, det litt som du var inne på. Altså, I utgangspunktet så tar jo ikke laksen til seg noe mat når han kommer opp I elva for å gyte. Og da det liksom hvorfor tar han? Og de lærde strides vel enda der da, sånn sett. Dere hadde jo en episode her for litt siden der dere hadde med dere han fra Overhalla. Lunch. Ja, Høylandet. Ja, Høylandet, beklager. Og der var dere litt inne på det da. Men jeg tror nok det å irritere fisken framfor han sånn at han tar, nok en av de tingene som gjør at han hugger til. Altså. Det å få den der irritasjonsmomentet framfor han. Og det kan man jo gjøre på forskjellige måter, også med flue. For på hvilken måte skiller fluefiske seg fra de andre typene laksfiske, vil du si? For du holder en knapp på fluefisker nå. Ja, jeg jo lidenskapelig fluefisker, da, det. Nei, det som da, og det jo blitt sagt tidligere også, den følelsen av å få på en fisk på en fluestang litt annerledes enn å få det på en litt stivere, stuttere slukstang. Så det er den følelsen der som man lengter litt sånn ekstra etter. Da. Du har en mye mer feeling med fisken. Det liksom ikke noe, det ikke noe mekanisk mellom deg og fisken. Det sånn, det som om du står med snora bare I fingrene hele tiden. Så du har en veldig sånn kjenning og kontakt med fisken, og det jo ufattelig spennende og flott. Altså. Det lever man for. Det høres ut som at det treffer noen vibrasjoner til deg, Espen. Ja da, og jeg skjønner jo dette veldig. Jeg er jo som kjent ingen stor laksfisker, og jeg nok sånn... Jeg er nok litt sånn mer opptatt av fisk som spiser, som jeg sier, når jeg fisker. Men jeg jo, det jo fascinerende, og jeg har masse spørsmål på dette her, sånn, vet du, Arnold, som jeg lurer på, fordi at hvor viktig er valg av riktig flue versus for eksempel hvordan den presenteres? Ja, og der, det et utrolig godt spørsmål. Jeg har jo til syvende og sist etter mange år så har jeg konkludert med at å lete etter et sånt spesielt mønster og farge jeg faktisk sluttet med. Jeg har flueboksen min ganske enkel. Den består av sånn 3-4 farger. Det sånn, noen skarpe røde farger som gjør at når elva sånn skjetten og stygg, så bruker jeg noe som gir kontrasten da. Kontrastfluer, men så varierer heller på størrelsen ulike størrelser på flue, og så det litt hvordan jeg får dem til å gå I elva om de skal gå fort I elva I strømmen, eller om de skal gå sakte I strømmen hvor djupt de skal gå så jeg varierer mer der enn hva på å prøve å finne et spesielt fluemønster som man skal ta. Ja, og det tenker jeg må egentlig være viktigere hvordan flua kommer mot eller foran laksen enn akkurat hva det for jeg ser folk som ikke får laks og som står og fisker, og så bytter de flue, og så fisker de videre på samme måten.
Ja. Ikke sant? Og da, det tenker jeg, det virker litt, da har du ikke tenkt så mye gjennom hva du driver med, tenker jeg, det må jo være mye viktigere at du varierer hvordan dette kommer mot laksen, men nå spør en amatør altså. Ja, men det tenker jeg er helt riktig, da. Altså, det er litt hvordan du presenterer redskapen din framfor laksen, det tror jeg er det viktigste. Mm. Og da er man jo inne på det igjen da, å kunne lese elva litt grann. Hvor tror man fisken står? Står han i den bakevja? Står han bak den store steinen der? Hvordan skal jeg få flua til å fiske fint gjennom den hølen her? Og da de tingene der, da, det lurt å sette seg ned på elvekanten og drikke en kopp kaffe og kikke litt på elva før man raser ut i, da, som et sånt godt første tips da. Ikke stresse ut i elva og begynne å kaste og kaste og kaste, men sette ned og studere elva litt grann, og se hvordan strømmene går, for dem kan variere og endre seg litt grann, sånn underveis. Så man ser litt grann hvor tror man han står her. Og laksen står ofte i litt sånne djuprenner i elva. Da. Ja, for finnes det noen sånne tommefingerregler som, la oss si at du en glad amatør da, og i år så det liksom sommeren hvor du kanskje skal prøve laksefisk for første gang, du kommer ned til en høl som, ja, la oss si at den er 100 meter lang da, at den har et brekk nederst hvor laksen kommer over, og så blir den gradvis dypere opp mot toppen av hølen, og så står det to store steiner midt ute. Hva gjør du liksom? Nei, jeg vil jo starte høyt, så høyt som jeg kan, med korte kast, og hele tiden øke kastelengden litt, så man dekker og systematisert gjennom høren. Så må man se litt på strømmen, da, hvor står han her. Han står ofte kanskje i brytninger i strømkanten, så får du et rolig parti, og så får du en strøm på litt mot motsatt side, så får flua ta fiske gjennom strømkanten hele tiden. Så tror jeg det er giftig. Og så står han kanskje framfor steinen, ikke klint oppi, men litt framfor, eller litt bakom, for der er det litt roligere vatten, men det er hele tiden god oksygen tilførsel, så der får han stå og hvile seg, samtidig som han får nok oksygen da. Jeg tror også det er et spørsmål om energiøkonomisering, dette er sånn, for at hvis du steller deg bak en stein, så skjønner du om at det blir litt sånn turbulent og litt stillere vann, men det er det faktisk foran en stein også. Så jeg tror det lyder fornuftig dette her. Ja, stein vil jo bryte strømmen, ikke sant? Så det vil jo, det må jo ha et eller annet med det å gjøre da, at energibruken med å stå der. Men hva med ned på brekket da, Arnold? Så kommer du ned på brekket, der kommer jo laksen, har kanskje slått seg opp en hard stryk, og så kommer han opp, og så vil den ikke stille seg opp og hvile liksom, når den kommer opp i stille vann? Jo, ofte så står laksen, du får, det er også litt sånn at hvis man er på lite elv og sånn vade over små elver, over brekkkantene, så litt oppe brekkkantene, så får du også noen sånne, ofte noen sånne, litt sånne djuprenner som går på tvers av elva. Og i de her djuprennene her, gjerne da, en overraskende nok en del meter over brekkkanten, der ofte kan han stille seg og hvile. Og på sånn blankstille vatten får du ofte, så det kan være litt vanskelig å lure fisken der, i hvert fall på midtsommeren når det er litt lite vatten og elva er glassklar og sånne ting. Da må man dyte noen ordentlige tjuvtriks i forhold til hvordan utstyr man bruker, men det lar seg gjøre å få den der også. Altså. Ja, tjuvtriks, kom igjen da! Ja, du kan ikke bare si det. Et godt tjuvtriks som jeg bruker i hvert fall da, på blankstille og brekkanter, det er lange fortommer som er ganske tynn, og gjerne da fluorkarbonfortommer. Og for deg, Tone Gunnar, som kanskje ikke vet hvem fluorkarbon er, så kan jeg si det sånn kort forklart, så skal fluorkarbon skal være litt under vannoverflata, så den er på en måte usynlig i vattnet for fisken. Sånn at du ikke har noe som ligger og bryter og lager strømmer opp på vannhinna da. Så du får akkurat bryte den vannhinna der, og så er fluorkarbon litt sånn usynlig da, i vattnet.
tynne fluekarbonplattformer, lange, og så riffling hitch fluer, som noe som skaper litt grann litt aktivitet på vannoverflaten, det tøft. For da kommer ofte smålaks da, på sånn 2-3 kilo, kommer opp og tar det her. Det irritert. Det er morsom fiske. Ja, det nesten som å fiske på vakende sørret, altså. Ja. Akkurat den kjøper jeg. Den kjøper jeg. Men Riflin Hitch, da så jeg at han, kommunikasjonssjefen I Statskolen, lurte på om han var havnet på rett hylle her. Ja, altså Riflin Hitch, da, det egentlig forklart, det lite tubeflue, som egentlig nesten bare tuben, med noen få hår på. Og så det et lite høl I siden på den, så den blir egentlig liggende på tverra når du fisker. Så den laget for at du skal lage striper I vattnet, for å irritere ekstra. Det der, og det, jeg har jo vært med å fiske litt laks, ja, men mest I smålakselver og med flue, og da har jeg prøvd riffling hitch, hadde ikke helt hell med det, men da brukte jeg en litt stor streaking caddis. Da får du litt av samme effekten, ikke sant? Ja, gjør det. Streaking caddis engelsk, Trond Gunnar, og betyr stripende vårflue, egentlig. Ja. Altså, de du har sett som går på vann og lager striper på vannet, som ser ut som en sånn takflue, liksom, det kan du også bruke. Det blir noe av den samme effekten da, som Riflin Hitch. Ja. Spennende. Ja. Sånn på de fem rådene, så... vi enten på 14 eller på 1, og jeg velger å forholde meg til at vi på 1. Og det at du, nå har du gjort en sånn studie av elva og gjort en oversikt, og så kommer Espen Farstad og vil ha vist alt på en gang, men vi fortsatt på 1. Og det verste at jeg tror egentlig at I løpet av denne episoden her, så har laksefiskelysten til Espen steget med mange hakk. Ja, absolutt. Og det har med kunnskap å gjøre, så alt hvor du lærer, så blir det spennende med en gang, ikke sant? Så, yes. Men hvor ville du ha dratt oss I retning neste gang nå, på råd nummer to? Ja, altså råd nummer to da, når man skal fiske laks, da, så det litt sånn uansett hvordan lakselv man fær til, selv I den små Vestlandselven kanskje, som ofte forbinder med litt sånn små elven, men det stor laks I, så å si, alle elven I Norge, så går det stor laks opp. Og da må man ha et utstyr som tilpasset å fiske laks. Du har de som tøff og kommer med 9-fot, 4-er, fluestang, men det blir tøft hvis du får på en på 10 kilo pluss, altså. Sånn at du har et utstyr som tilpasset. Tohands fluestang til laks å anbefale. De kraftigere og lengre. Og fordelen med det at du kaster som oftest lengre med en tohands fluestang. Det en ting. Og så bærer den tyngre snøra og tyngre fluer. Du kan tillate deg å ha en tunge synkeline, for eksempel hvis det stor elv, og så bærer den sånn tunge fluer. Og Espen har sikkert prøvd å fiske med lett enhånds, og så bruker han tungsten nymfer, kanskje. Så de sånn ekkel å kaste med, fordi at flua blir tyngre enn det, det kollapser på en måte I front. Ja, dessuten det jo farlig. Ja, det også. Og det kommer ikke inntil. Det sånn tips nummer 3 da, som vi har etterpå. Da. Men, så man har et utstyr som tilpasset. Da. Tohands fluestang på 13, 14, 15 fot. Også at man har en snelle som har en god brems på snella. Og god brems, og så bør den ha kapasitet og rom til at du får på nok backing snøre. Fordi at plutselig så det en laks som du kanskje krøker på 6, 7, 8 kilo. Den sterk altså I strømmen. Den blir gående som en oterfjøl I strømmen, og da seiler den nedover elva 250 meter uten problem, og så skal du begynne å springe etter langs elvekanten, så det greit å ha litt ekstra snor på den snelle, altså. Men nok backing, hvor mye det da, Arne? Ja, du sier 250 meter, du kan ikke ha
Ja. Ja, altså jeg har 300 yards, altså det jo en 270-80 meter på min fullsnelle. Plus skyteline og klump, altså så da vi på en gode 350 meter der, og det har vært de gangene at det nesten har blitt fritt for snor på snelle, altså. Mm. Det skal jo ikke være noen mange i nærheten som fesker da, som har snøret ut. og det litt fine da, med å gå langs lakseelva, så får du på fisk, så det bestandig noen andre fiskere, de hjelpsomme, og de veldig sånn hyggelige og ordentlige, og de sveiver inn, setter utstyr, ja. Og så stiller seg og venter til du har eventuelt fått den på land da. Så der veldig sånn teamwork blant fiskere, det skal fiskerne ha veldig mye ros for, at de veldig sånn, de ganske ordentlige med elva, det veldig lite tøv. Og hjelpe, og hvis det noen som har en håv ekstra og kan hjelpe til å håve og sånn, så det skal fiskere i elven rundt omkring ha ros for. Vi skal videre på tipset, men vi har jo pratet om Espen sine fiskestenger og mine bæsjer. Du har vel bare ei stang du da, Arnold? Ja, pluss. Ei stang pluss. Ja, det når man har fisket da, hele livet, så blir det jo litt grann utstyr etter hvert. Det gjør det. Men to stenger. Du svarer på samme måten. Det var to stenger. Ja, jeg har så jeg klarer meg til de fleste forhold. Det er bra. Det har jeg. Det er bra. Det har jeg. Men utstyr trenger ikke å koste veldig mye da. Det jo litt viktig å få med at det laksefiske med flue er ikke en nikkersadel-aktivitet. Du får veldig godt utstyr for en billig penge i butikker rundt omkring, og da veldig mye sett opp på forhånd, sånn at det er tilpasset, og da det lett og fint å fiske med. Apropos det, nikkersadel, hvor mye koster det der du fisker? Nei, nå fisker jo en god del i Saltdalselva da, og i Beireelva, og da ligger jo et sånn 12-timers kort ligger på 250-300 kroner. Og det synes jeg er overkommelige priser. Absolutt. Ok, vi har kommet til at du kikker over elva, studerer nøye og ser steinene og brekkpunkt, og så står du der med rett utstyr. Mhm. Som tåler egentlig at det går på noe som... Den tåler at du heldig, da, for å si det sånn. Ja. Det går på noe som litt større enn smålaksen. Ja, og da det litt sånn... Og spesielt i starten av en sesong, da, når man har suttet og restet og ventet lenge for å komme seg ut i elva, så man veldig ivrig. Og Jo Inge kjenner seg sikkert igjen på rypejakt, altså den første turen, den første rypa som lette opp, sant? Det er fort gjort å bli litt overivrig, og hive opp litt tidlig kanskje, og sånne ting. Og det samme gjelder elva, ikke spring ut i elva. Ta det med ro, og ikke vad for djupt. De fleste fiskerne har vadra eller vadebukser. Ikke hold på å vade opp til over midjen og opp til brøstkassa, bare for at man kan. Men hold deg sånn på så grunt vatten som du kan. Det er fordi at det også blir lettere å kaste når du står på grunn av vatten. Du får en kortere, altså du får en lengre og bedre arbeidsvei i stedet for å måtte starte høyt med stangen. Det blir tyngre å kaste hvis man vader djupt. Så ikke vad veldig djupt. Start inn med land, og så starter man med korte kast, og øk kastene litt grann for hver gang. Så man dekker det her brekket og høren systematisk, det er lurt. Mm. Det er litt tommelfingerregel, da, men det er noe man aldri får sagt nok, for jeg merker det på meg selv når jeg blir litt overivrig de første gangen man regner ut. Da. At man starter med å trekke ut masse snor og skal kaste til helst den andre siden av elva med en gang, det er egentlig ikke vits. Ofte står laksen også ganske nært land, i de her djupere enn nært land. Hvor langt er liksom maksimal kast med fluestang? Og det er sikkert avhengig av plenty ting, da, men på det vi snakker om nå,
i lakseelv der du står med fluefiskeutstyr? Nei, ofte da, så denne han fluelina som du har på stangen, det kaller vi laksefiskeren da, for en klump. Og den på mellom 10 og 15 meter, kanskje. Og den ganske lett å kaste ut. Så når du har kastet ut den, så du liksom kanskje allerede da, 10-15 meter ut i elva, og da du nesten langt nok bestandig. Av og til så kan det lønne seg, hvis du i store elver, som Målselva for eksempel, som i stor breie elv, eller Alta elva, Tana, som store breie elver, så må man kanskje dra på litt lengre av og til. Da. Men ofte så det nok når du har fått klumpen ut det, altså, så du trenger ikke å kaste sånn her svinlangt. Det ikke nødvendig. Kaster du 90 grader på elva, sånn og lar den drive ned, eller har du vinklet mer nedover? Ja, for det liksom neste sånn her lure triks, da, det å vinkle kastene. Vinkle dem litt, sånn, litt skrått nedover. Mm. For da får du flua til å fiske litt sånn fortere og bedre med en gang å lande, i stedet for at hun kommer 90 grader, og så kommer hun sånn sveipende etter. For da blir også kanskje kroken litt feil vei. Fisken kan gå opp og ta flua, men kroken er feil vei, og da hekter han seg ikke noe særlig godt på. Sett han dårlig. Mm. Så vinklekastet rundt 45 grader er veldig greit. Okay. Det er lurt. Er du enig, Espen? Ja, altså det jo sånn, altså jeg fisker jo tørrflue i elv, og vil jo tenke mye det samme. Altså det handler jo om hvordan, ikke, altså flua går slik som resten av fluesnøret går, ikke sant? Sånn at du vil jo, ja nei, det høres riktig ut, høres fornuftig ut for meg dette her. Men jeg sitter nå og suger til meg kunnskap, ja, altså bare for... Ja, på en positiv måte så det jo veldig, veldig... uvanlig ydmyk, så jeg synes det veldig bra. Interessant. Mm. Ja. Ja. Ta det nikker samtykkende. Tar det etter sending. Ja. Ok, Arnold, vi er klar for mer, vi rett og slett. Ja, nei da, men det blir litt sånn glidende soveganger mellom det han alt man sier er jo egentlig tips og råd, da. Sånn at men i forhold til det når man skal vade igjen, da, så må man tenke sikkerhet med elva. Det er en moment som man må ha med seg ned dit. Selv en lite elv kan ha stristrøm, så at man passer på og er forsiktig når man vader. Det kan være rullesteiner som gjør at man fort sklir litt unna. Og man kan være både god å svømme og alt, men detter man i et kaldt vatten med mye strøm, så får man litt sånn her, fort litt sånn panikk da. Så man tenker sikkerhet i forhold til det med vading. Bruk gjerne en vadestav eller en kjepp og støtt litt grann ekstra. Er det mye vind ute, så ha solbriller på, så den flua ikke... plutselig slår en litt gal vei når man står og kaster, og så står man med flua inn på øynene, det er ondt. Mm. Samme i sånn, nakken og ryggen, at man har litt sånn, gjerne en hals eller noe sånt som dekker nakken litt, for jeg har selv fått flua i nakken og i ørene og i panna og alt mulig, så og den kommer i stor fart altså. Mm. Så sånn her, sikkerhetsutstyr er fint. Men du nevner ikke redningsvest. Det er helt uaktuelt, liksom, når du går der. Eller? Nei, det er ikke det, altså. For heldigvis er det jo andre enn meg som har sett fokus på dette med sikkerhet i over tid nå. Sånn at jeg ser jeg er instruktør selv under Camp Villaks. Og der bruker instruktører og utøvere og elevene, de skal ha sånne her vester på seg, sånne krager. Og jeg ser flere og flere fiskere jeg blir veldig flink til å ha det på seg selv når de bare går langs elvkanten og fisker men det er jo ikke påbudt så vidt jeg vet at du skal ha det på når du fer langs elva, men i båt så er det vel gjerne mer at det skal brukes men en sånn krage er ikke i veien altså. Det er veldig lurt å ha på seg du sa jo ikke det da men det skjer jo år om andre at folk faktisk drukner i lakseelven nå, og
når du får fylt opp de vadestøvlene, de har jo stort sett høye vader, ikke sant? Og får fylt opp de med kaldt flomvatten, så kan du jo få panikken vær, ja. Du kan jo få bra fart og dratt ned under og her det måtte være. Med, det jo et visst sikkerhetsmoment, da. Ja, det det. Jeg har selv opplevd lignende, og det ubehagelig, altså, å ramle i kald elv. Det det. Mm. Altså Namsen som ja. Namsen sies jo å ta et liv i året av fiskere og det jo egentlig veldig høyt altså vi har ikke for oss, ja, vi har jo snakket om jakt og skyteulykker ikke sant altså, det, mindre enn en hvert annet år som går med under jakt 2 millioner jaktøgn men drukning faktisk et mye større en større utfordring så det all grunn til å ta det på alvor det med sikkerhet Jeg tenker jo sånn i Namsen når jeg ser området bli fisket, men området litt lenger ned jo nesten ikke overlevbart hvis du har fått fylt vaderne i den. Altså. Så det klart at det kan være fint akkurat der du står, men det må jo være veldig rolig nedenfor også hvis du skal føle deg trygg uten sikkerhet, ekstra sikkerhetsutstyr. Mm. Jeg vet ikke om du sa det, men bruker du redningsvest der nå? Ja, når elva skikkelig stor, når hun går med 450-500 kubikk, så da har man ikke lyst å skli ut det. Altså. Da kommer det ofte sånn, når det mye vatten, så kommer det også sånn dønninger og slag inn av og til. Så du kan liksom stå med vatten opp til knene bare og føle at du har stålkontroll, og så kommer det en dønning fra en foss eller fra et brekkant som slår innover, og den gjør at du mister balansen, altså. Så den sikkerhetsbiten i elva er viktig å ha med seg i bakhøvet hele tiden. Nei, da har jeg kommet til siste avgjørende, nummer 5. Nå er spenningen til å ta og føle på. Ja, da er det jo, det er jo så mye igjen enda, at vet du, hva man skal plukke ut av gode tips. Da. Ja, dere oppkommet og kunnskap som jeg har med meg i hver podcast, den tilpasser hele tiden dere der. Da tar de sånn overordnet tips, og så putter de inn alt mulig inn i det. Ja. Nei, altså, vi var litt inne på det her egentlig tidlig, da, men det tipsene, det er liksom når du fisker, så varier på størrelsen på fluen og farten av de fluen fisker med. Og så er det ofte så trigger det og at det er litt fart i flua. Og kaster man 45 nedover så og det man føler det går sakte, så må man kanskje bytte snøret så man har på et lettere snøre så strømmen tar mer tak i det og får mer fart i det. Eller man kan mende nedover eller oppover. Og, at man varierer på dybden man fisker på. Man bruker litt ulike snører med synkegrad i. Og hastighet og størrelse på fluer, det tror jeg er det beste, absolutt beste tips å ha med seg. Ikke hvordan merker og sånne ting man bruker, men mer varier på og fart og dybde og størrelse på fluer. Det, da tror jeg har et spørsmål der også, da, vet du, Arnold, ja. For at så, når du har fisket 45 grader nedover, og så svinger jo flua med strømmen, og til slutt så er den liksom rett nedenfor deg liksom i strømmen, ikke sant? Mm. Så ser jeg at det en del laksefiske som står sånn og vipper stangen bakover, ikke sant? Og står og nærmest holder flua på et sted som, er dette effektivt fiske, eller? Det ser jo så rart ut. Ja, det ser litt rart ut, men ofte så, hvis du har fisket deg for eksempel over en sånn brekkant, så kan ofte fisken følge etter det her. Han tar ikke med en gang. Så det er sånn, å fiske utkastet, som man sier, er viktig. Ikke begynne å trekke inn snora for tidlig. Fisk utkastet, og gjerne når den liksom er rett nede for deg, så stå og jukke litt for fisken kan ha fulgt etter, og så står han bare der og lurer på om skal jeg ta eller skal jeg ikke ta. Det er litt sånn, man ser det ofte på filmer når man fisker gjedde, så ser man sveiver, og så stopper gjedde opp, og hun tar ikke med første, så kan du liksom
nesten helt inn til båten, bare stå og som om du pilker på isen, og så høg hun til. Sånn har jeg opplevd mange ganger med laks nå, at nei, der tok han jo plutselig akkurat når jeg skulle begynne å trekke inn. Så var pikeret på at jeg fisket ut det kastet og ventet litt. De kan følge etter. Ja, jeg skal innrømme det at det trigger litt dette her. Jeg fikk litt lyst til å prøve dette her nå. Ja. Du, Arnold, hva største laksen du har tatt da? Ja, jeg har 14,5 min pers på laks. Ja. Kom til Namsen, vet du, så kan jeg bli større. Ja, jeg har fisket i Namsen mange år. Så jeg, ja, det var det, ja. Ja, da, det var det. Hva som din favorittelv, da? Ja, det er vanskelig å si. Altså, elva man har vokst opp i, så klart, er, og den jo høyt oppe, så klart, men... Men jeg har bodd 2 år i Grong, så jeg har fisket i Namsen og Sandhjøla en del. Fantastisk fine elver. Utrolig flott å fiske. Beierelva og Saltårselva er også utrolig fine. Det er så store områder, så lange strekninger, at det tar jo et helt liv å få prøvd alle plassene. Liksom. Så det er kanskje den beste elva har jeg ikke opplevd enda. Nei. Ja, god ordning. God ordning. Du, det slo meg underveis her nå, for at dette, en ting er å slenge ut en dupp i et innlandsvatten, en annen ting er å fiske med flue i en lakseelv. Komplikasjonsnivået er veldig ulikt der. Og så begynte jeg å tenke på både Statskog og Jegerfisk driver på med introjakte. På hvilken måte driver med introfiske? Ja, vi driver med det vi. Ja, bortsett. Ja, fortell. Faktum er at vi, altså akkurat begrepet introjakt, var jo noe vi gjorde for å systematisere opplæringstilbudet på jaktsida. Så prøvde vi faktisk det samme å lage introfiske. Det hadde ikke noe gjenklang i vår organisasjon, det ble liksom ikke noe fart i det. Ja. Men akkurat når det gjelder laksfiske, og du var jo innom det, Arnold, at du instruktør der, du også. Vi har jo noe som heter Camp Villaks, hvor jeger og fisk sammen med norske lakselver, som er grunneierorganisasjonen, da, tilbyr ungdom en laksekamp i et rekke utvalgte elver fra Mandalselva i sør til hva vi har i Finnmark. Jeg er ikke helt sikker på om vi er, men vi er i hvert fall vi er i hele landet, kort og godt, med tilbud, og blant annet i Målselva. Da. Og hvis ikke jeg husker feil, så ble det tatt en fantastisk flott laks i Målselva. Var det en jente som tok en laks på... Ja, var du der, Arno? Ja, hun var 17 og fikk en laks på 16. Ja, ikke sant. Oi, oi. Så det var en vanvittig fisk. Ja. Og kjempe teltak da, når det er Camp Villaks. Det er jo et organisert opplegg. Er det lang helg, ja? En helg i hvert fall, og så betaler du type 400-500 kroner eller noe. Det er en veldig låg inngangsbillett, og bra fiske og bra instruktør. Et kjempeopplegg, rett og slett. Det er det. Ja, de fleste sånne campinglagsene, de er jo fullboket på kort tid, altså. Hadde man kunnet ha flere, så tror jeg det hadde vært fullt da, altså. Det er dødspopulært. Mm. Jeg kan jo trekke frem det du sier, Espen, om de videoene som dere har laget, om sånn, hvordan gjøre det ene og hvordan gjøre det andre, knyttet til fisk. Det er jo en måte å introdusere folk til fiske, da. Men du, jeg kom på noe, vi setter jo faktisk her med fisketrimmets far. Du skal få lov til å se hva... Du har en greie gående i salten nå, der du ønsker å få folk å lokke dem inn i fristelsen. Ja. Hva er fisketrimmen? Fisketrimmen er en litt sånn kopi av tid på topptura. Men her går du til utvalgte fiskevatten i hele Nordland og Troms, og sanker poeng, og så kan du ta bilder av de fiskene du får, og legge ut på våre hashtagger, både på Facebook og Instagram, og så er du med i trekningen av noen flotte premier. Og det er jo for å få folk ut og fiske. Du trenger ikke bare å gå opp til en topp i postkassen og skrive deg inn og så gå ned igjen. Nå kan du gå til noen av de fineste innlandsfiskevattnene Statskog har å by på, og fiske der og få deg en fin tur i naturen, samtidig som du får oppleve et fantastisk ørret- og røyefiske på noen vatten.
Nå begynner isen å gå på de fleste vattnene her I nord. Da. Sånn at, det langstrakt dette landet. Men det enda gode muligheter å fiske på isen noen plasser. Altså. Det blir altså det blir tur med mening som vi sier I jeger og fisk. Ja. Ja. Tur med mening. Ja. Og så et område nå helt på glir bort fra lakser nå, men det et område Arno skal ta med meg med, det blerek og det har jeg det en av dere fiskeperlene som har beskrevet og det har jeg skikkelig lyst til. Men det et område med mange vatn så det gleder jeg meg på. Ja. Har vi noen siste spørsmål til oppkommet av fluefiske etter lakskompetansen vi har tatt inn her? Det jo I bunn og grunn 1000 spørsmål. Altså, dette kunne vi jo gjort mer ut av, ikke sant? Jeg sitter jo ikke igjen med ett spørsmål. Jeg jo like laksedom jeg som kanskje litt klokere, da, men jeg føler jo... Du nevnte at jeg var ydmyk, det jeg jo I sjel og legg med som type. Jeg kjenner at her det bare å sitte med svære ører og dra til seg kunnskap. Mye spennende. Ja, jeg synes det var veldig spennende å høre, Arnold. Og det var veldig konkret, og jeg hører jo basert på mye erfaring og gode analyser. Det får du absolutt bruk for nå skal vi gå inn for landing. Og det den mest krevende delen av hele podcasten, men aller først til dere lyttere, takk for følget. Hør gjerne på tidligere episoder, helt til du får betennelse I øregangene. Om en uke så vi tilbake med en ny episode, men før vi får delt ut, så skal vi kjøre litt hot or not. Og du nevnte jo at du har hørt på tidligere episoder, så da, skjønner, da kan du jo opplegge her. Ja, jeg med på tråden. Ja, veldig bra. I motsetning til mine kompanjonger, så håper jeg at du litt raskt frem på, Arnold. Ja, vi får prøve. Takk, det var du ikke nå, men ja. Er du klar? Ja. Kanadarøye, hot or not? Hot. Hot. Fellefangst, hot or not? Hot. Hot. Sa du hot først da? Jeg sier hot. Ja. Isfiske, hot or not? Hot. Ja, da ble det hot på alle sammen da, for da har jeg bare den sisten, men det vet jeg jo at alle sammen kjører på hot da. Ja. Så, men jeg skal ta en land. Not. Namsospenne. Espen, du må vente litt. Han har ikke sagt det. Han ba meg være rask. Ja, det var litt kjapt. Skute før du har kommet til bunkersen, liksom. Jeg skal prøve noe. Jeg skal prøve igjen. Det var bra. Namsospenne, grannes med slagere som himmel til deg, og ingen vet tilbake. Hot or not? Not. Ja, det var hot på hele gjengen. Det var alt for jakt- og fiskebåten. Ha det godt. Vi høres igjen.